Når du får lyst på rømme, så må du hente rømmen, og da går du ikke til badet, for der jo ikke rømmen. Så du går til kjøkkenet, tar ut rømmen, lukker kjøleskapet, og tenker at det å kunne åpne og lukke kjøleskapet, det jo lurt, det. Ja, som det solide rømmebegger med skrulokk fra ku, som kan åpnes og lukkes. Opplagt bedre pakning for rømmen, for smaken, for maten, for handleposen, ja, og for å åpne og lukke.